Bufdir ser på FFO som en svært viktig veileder og samarbeidspartner, fordi dere deler av både fagkunnskap og brukererfaringer. Og vi har ofte møter med de svært kompetente medarbeiderne i FFOs sekretariat. Og i tillegg så er FFOs rettighetssenter en viktig ressurs og gjør en viktig jobb for å hjelpe enkeltpersoner og for å samle inn verdifull kunnskap til forvaltningen.